Her er jobben å fjerne fisken sitt hode. Jeg er veldig nøye og tar saksa og klipper en og en fisk. Min titel det er klipperske. Den titelen var i bruk helt fram til begynnelsen av 1900-tallet. Det å klippe hver enkel fisk tar veldig lang tid. Det betyr jo at hele produksjonsprosessen går sent, og det oppstår en flaskehals. Men så fikk jeg en idé om å lage en maskin som kunne overta dette arbeidet. Rundt 1905 var en ny maskin klar. Da kunne man ta ramene med fisken hengende på, legge dem på maskinen og skjære av alle samtidig med et skarpt knivblad. Dette gikk raskt og var svært effektivt. Nå var det mennene som overtok dette arbeidet og fikk ansvar for maskinene, fordi det ga høy status. Tittelen klipperske forsvant og ble erstattet med maskinoperatør. Maskinen fikk patent i 1910.